Jeg heter Sondre, og jeg født I 1997. Jeg heter Stig, og jeg født I 1997. Jeg heter Julian, og født I 1997. Jeg heter Stian, og født I 1997. Jeg heter Martin, og jeg født I 1996. Jeg heter Rasmus, og født I 1996. Viking har lært meg at det ikke bare på banen de må være gode. I Viking så de veldig flinke til å ta imot de yngre. Vi skal gjøre oss for kjent for spillere. Det masse respekt til Viking, og mye vinnervilje. Det viktig at de unge får utvikle seg I et godt miljø. Viking en klubb med ambisjoner, og der jeg også. Disse guttene her kan bli fremtidens vikingspillere. Gutter, jeg har kjempetro på dere. Dette kommer til å bli veldig bra. Fortid og fremtid, viking for alltid.